Når historien om tungtvannssabotasjen fortelles, framstilles sabotørene mest som om de var alene om aksjonen. De var alene I fjellet, de fant veien over Juva alene, og var alene med tyske vakter på fabrikkområdet. Etterpå vrimlet anlegg av tyskere som jaktet på sabotørene og etterforsket hendelsen. Ensomheten deres ble understreket av en vanlig oppfatning om at deres norske oppdragsgiver ikke visste hvorfor tungtvannet var viktig. De norske styrkene ble stilt til britisk disposisjon, og norske myndigheter var uvitende om tungtvannets betydning for atombomben. På 80-årsdagen for sabotasjen det på tide å lette på skjør for å vise at dette ikke egentlig helt riktig. Sabotørene hadde langt mer utstrakt hjelp enn fortellingen vanligvis beskriver. Denne omfattende hjelpen ble holdt skjult I alle år på grunn av den kalde krigen. Det var viktig å beskytte norske etterretningsmetoder og Norges eget atomprogram. Dette en kort beskrivelse av bakkevannskapet som hjalp sabotørene gjennom dagene før og etter operasjon Gunnerside fant sted I februar 1943. På dette bildet ser vi veien sabotørene tok for å ta seg fram til tungtvannsfabrikken, ledet av Joachim Rønneberg. De forlot sitt skjule sted på fjellet via området rundt Krokan fjellstue og kom ned I dalen. Her krysset de juvet på et sted som ble utpekt av Klaus Hellberg, og så tok de seg inn på Vemork langs jernbanelinjen. De fulgte denne til tungtvannsfabrikken, der de tok seg inn på framsiden. Sabotørene plasserte sine sprengladninger med en 30 sekunders lunte og tok seg raskt ut igjen samme vei. De treffer på den intetanende fabrikkarbeideren Johansen, som jages opp I trappene, men ellers ingen. I filmen går alarmen umiddelbart etter at sprengstoffet detonerer, og tyskerne vrimler over anlegget. Men I virkeligheten tok det nærmere en time før alarmen gikk. Ingen forstyrret sabotørene før eller etter aksjonen, og ingen fant dem etterpå. Så gikk dette helt av seg selv. Den norske historien om tungtvannet begynner lenge før 1943. Fra felttog I 1940 og fram til sabotasjen I 1943 var norsk hydro på Rjukan et av de viktigste fokusområdene for norsk militær innsats og etterretning. Dette ble siden fortiet I den offisielle historien. Forsvarsledelsen og regjeringen hadde fått klar beskjed av de allierte om å holde Rjukan på norske hender og med alle midler. Kaptein Finn Nagel var sjef for de norske styrkene på Rjukan og holdt stedet inntil Norge kapitulerte. Senere på sommeren 1940 var Nagel med på å grunnlegge den hemmelige etterretningstjenesten XU I Norge. I november flyktet han til London og ble sjef for den militære etterretningstjenesten der. Det var Nagel som koordinerte alle aksjoner på Rjukan med britisk etterretning. Han hadde etterlatt seg en slagkraftig organisasjon på Rjukan, som etter kapitulasjonen ble forsterket med en rekke betrodde nøkkelpersoner. Vi skal nå se hva som skjedde med Nagels organisasjon på bakken da operasjon Gunnerside gikk av stabelen I februar 43. Sabotørene tar seg forbi turisthotellet på Krokan. Dette Nagels gamle hovedkvarter. Hotellet bestyres av Nagels venn, tidligere sersjant Roterud. Som Nagels husvert og faren til den sentrale XU-agenten Petra Roterud hos dette hotellbestyreren I en glimrende posisjon til å sikre ruten ned til Juve. Han kan skaffe opplysninger og sørge for avledningsmanøvre for å gjøre passasjen trygg. Veien over Juve antagelig beskrevet til sabotør Klaus Hellberg av Olav Skogen et par uker I forveien. Olav Skogen var sjef for Milorg på Rjukan inntil han ble arrestert I desember 1942. Skogen var den eneste på Rjukan som bodde langs linjen på sørsiden av Juve og kjente veien over. Han traff Hellberg opp I fjellet kort tid før han ble arrestert, der han også rakk å introdusere sin nestkommanderende Finn Paus. Etter at sabotørene har beveget seg inn langs sporet forbi barndomshjemmet til Skogen, ankommer de porten til tungtvannsfabrikken på Vemork. Der det ingen tyskere. Den mest sannsynlige grunnen til dette at Norsk Hydros sikkerhetssjef Einohal Uri hadde anmodet de tyske styrkene på vegne av Hydro om å konsentrere vaktholdet langs rørgatene. Uri ba direktør Nilsen forklare at det var langs rørgatene at sabotørene ville kunne ta seg inn. Det på motsatt side av porten. Einohal Uri var I midlertid ikke bare sikkerhetssjef I Norsk Hydro. Uri var også major og bataljonskommandør fra kampene ved Åndalsnes. Uri var barndoms- og krigskamerat med motstandshelten Martin Linge og godt kjent av Nagel. Når sabotørene kommer på innsiden av anlegget, går de langs sporet fram til fabrikken. Her veien deres hele tiden synlig fra et hus som ligger tett opp til fabrikkbygningen. Akkurat den natten de går her, noen minutter over midnatt, sitter et bridge-selskap I huset med utsikt til sabotørenes vei. I dette bridge-selskapet sitter sjefen for Milorg, Henrik Finn Paus, han som altså hadde vært med Olav Skogen oppe og hilst på Klaus Hellberg.
Her sitter også Finn Paus sin instruktør fra artilleriets befalsskole, sprengstoffeksperten Øyvind Smeby. Husverten deres artilleriløytnant og ingeniør Taraldsen, som var Nagels nestkommanderende og batterisjef under kampene I 1940. Fjerde mann ingeniør Larsen, som etterpå skriver en rapport om det som skjedde. Grunnen til at de sitter nettopp der og spiller bridge at de alle sammen jobber inne på fabrikkområdet på Vemork. Larsen har jobbet her en stund, mens de tre offiserene har blitt plassert der noen uker I forveien. De har kunnet gå ut og inn av fabrikken og påvirke situasjonen. Denne natten kan de se nøyaktig hvem som kommer og går. Hvis noe uforutsett hender, har de alle muligheter til å foreta seg ting som kan avlede eller hjelpe til. Larsens gode nabo Ingebretsen inne I fabrikken sammen med fabrikkarbeideren Johansen. Det disse to gode naboene som patruljerer fabrikken, tar imot sabotørene og etterpå kjenner til sabotørenes engelske uniformer. Etter at sabotørene har tent lunta på sine sprengladninger, tar det 3 minutter før bridge-selskapet på plass på skadestedet. Sabotørene fortsatt på vei ut av området. De tre artillerioffiserne må nå ha god tid til å vurdere sprengstoffets virkning på anlegget og til å hjelpe til med sporsikringen til etterforskningen. De tar imot de tyske vaktene som etter hvert innfinner seg og diskuterer med dem. Det ingen som forstyrrer de flyktende sabotørene. Alarmen går ikke. Tyskerne klager over at det fotspor overalt, og det tar lang tid før man finner veien gjennom gjæret der sabotørene unnslapp. Sabotørene flykter ned langs veien til Rjukan, der de tar seg opp på fjellet igjen, langs den såkalte Krossobanen. Nærmeste nabo til Krossobanen politimester Torbjørn Hauger og major Carl Arnulf. De to barndomskamerater og kullkamerater fra krigsskolen. De sitter begge I ledelsen for luftvernet av Rjukan og har full oversikt over det som rører seg I området. Akkurat denne natten har Arnulf danseselskap. Mens sabotørene flykter I ensomhet opp gjennom Haugers og Arnulfs nabolag, sender Arnulf sine dansegjester nedover veien på hjemvei. De fyller opp gatene ned mot Rjukan, der de holder de tyske vaktmannskapene opptatt og blir internert på Rjukan hotell. Når situasjonen nede på Rjukan under kontroll, drar politimester Hauger opp til Vemork. Der det han og hans betrodde betjent Marumsrud som foretar alle avhør og arrestasjoner av mistenkelige personer, bare ledsaget av en enslig tysk soldat. De tre norske artillerioffiserne fortsetter uhindret sitt arbeid på skadestedet, men den som I midlertid blir arrestert og internert på Rjukan hotell, sammen med Arnulfs dansegjester, Hydros direktør Nilsen. Han utdannet I Tyskland og den eneste av de fremmøte som vist noen proaktiv interesse for å samarbeide og advare tyskerne. Når sabotørene legger ut på sin ferd tilbake til England via Sverige, roen gjenopprettet på Rjukan. Fabrikken bare akkurat passe ødelagt, og norsk etterretning har full kontroll. Den tyske generalen von Falkenhorst kalte dette for den perfekte sabotasjeaksjon. Han skulle bare visst hvor rett han hadde. Denne historien og bakteppet og nettverket blant de involverte kan du lese mer om I boka «Den norske atomlandsbyen» som jeg utga I 2021.